Panser i jurist, og har den gjesteforelesningen her som går på litt juss på nett. Det er bare smakebiter. Det er egne kurs, mange vekttalskurs, som går på det som har med juss og internett og publisering å gjøre. Og man kan da doktoravhandlinger omkring det, slik at det er et stort tema. Vi skal bare se på noe av det. Juss, det skiller seg fra etikken. Det er veldig mange likhetstegn med etikk, men det skiller seg i den forstand at det skal stort sett være nedtegnet. Ja, det skal være vedtatt i form av en lov. Og oversikten av disse lovene, det får man med å gå på lovdata, og da er det bare å skrive inn for eksempel lovnavnet der, så får man hele gjeldende lova opp. Så det er en veldig god tjeneste. Det å lese en lov, og kikke på lova, og det å lese henne, det er ikke så skummelt hvis man har gjort det noen ganger. Så det anbefaler jeg alle sammen å gå på lovdata og se seg frem og forsøke å finne frem til lovtekstet. Det tror jeg kommer til å bli en hverdag for de fleste, hvor de må gjøre fremover. Og i alle fall hvis man skal jobbe på det feltet her, just på nett, fordi at ettersom det er så veldig nytt felt, så er det mesteparten av det lovregulert og veldig lite ulovfestet. I andre rettsområder så har man ulovfestet regler som man må nesten kontakte en jurist for å finne ut av, eller å søke på domsregister i lovdata, som er litt mer komplisert. Det grunnleggende blir jo da grunnlovet. Og når vi snakker om juss på nett, vi bruker ofte nett som en tjeneste, en publiseringskanal, så er det grunnlovens paragraf 100 som er den sentrale bestemmelsen, den utgangspunktet, og den ser på litt gammelmodig dansk, ytringsfrihet bør finne sted. Det vil da si at vi har en ytringsfrihet, og den skal da gjelde på nettet, på samme måte som den gjelder i en forelesningssituasjon, i en avis eller ute på gata. Så det er utgangspunktet her også. Men det er et unntak. Andre ledd i paragraf 100, som da sier ingen kan holdes rettslig ansvarlig for å ha ved meddelt eller mottatt opplysninger, ideer eller budskap, og så kommer det med mindre. Med mindre. Og da er det åpenbart at her er det unntak til hovedregelen. Og bryter man et av disse unntakene, så kan man havne i fengsel, slik som Mulla Krekar var, og er på vei til å bli igjen. Og hva er disse unntakene? Jo, alle de unntakene, de skal være fastslått i lov, fastsatt i lov. Sånn at ingen kan påberope seg et unntak fra grunnlovens paragraf 100, hvis man ikke da kan peke på en lovbestemmelse, en paragraf, som sier det at ta får du ikke lov til å gjøre likevel. Og da blir jo det overordnet spørsmålet. Hva kan vi publisere? I nevnte paragraf 100 i grunnloven, men så kommer det en rekke lover under, som vil begrense hva dere vil kunne publisere og legge ut på nett. Og alle de vil være relevant for noen som jobber med hjemmesider, for eksempel. Hva kan vi legge ut? Og la oss se, det første man gjør da, når man skal legge noe ut på nett, så vil man kanskje ha et domenenavn, vil registrere et domenenavn, kan I registrere domenenavnet drepernasolberg.no, eller vil I da bli fengslet på samme måte som Mulla Krekar ble det, når han kom med en dødstrussel mot statsministeren? Og det er veldig. I kan ikke registrere det domenenavnet. Faktisk så er det slik at hvis man går inn på Norid, så vi skal kikke litt på litt senere, så har de en liste over de domenenavnene som ikke kan registreres. Og det er en liste som er litt artig å lese for en nordmenn, for det er en liste over banneord typisk, krenkelsesord
og slike ting som det. Så hvis man lurer på en liste over de saftige banorda, så er det å gå til Norid, og så kan man få det. For der får man ikke registrert som et domenenavn. Det neste, som mange sikkert har vært borte før, og som vi skal gå nærmere inn på, som kjenner til, det er opphavsrett, og det går etter åndsverksloven. På engelsk så heter opphavsrett copyright. Copyright. Sånn, ja. Retten til å kopiere er det som står for det. For det er det sentrale. Så de har lagt navnet til lova er fra hvem er det som er rett til å kopiere det greiene her. Vi i Norge og Tyskland, vi har vært mer interessert i hvem er det som er lagere, hvem er opphavsmann, hvem er skapte, og det er derfor dette opphavslova på norsk. Så en opphavsmann, han vil jo da ene retten til å kopiere det, men den ene retten kan en selge, overdra til noen andre. Så det er ikke nødvendigvis alltid opphavsmann som har det. Og det er derfor engelskmenn sier det at, ok, ofte filmer viktige åndsverk, de er jo blitt overdratt til noen andre, som nå er copyrighten. Så derfor så bruker de copyright som betegnelse i stedet for, fordi at de mener det at i de fleste tilfeller så er det opphavsmannen overdratt til noen andre. Selv om opphavsmannen overdrar det til noen andre, så beholder en visse typer rettigheter som aldri kan overdras. De rettighetene har man i Norge og resten av Europa med unntak av England og unntak av USA. Så derfor er de sentrert på copyright, mens vi er sentrert på opphavsperson, opphavsmann, den som er skapt det. Vi skal gå nærmere inn på det etterpå, for det er nok de fleste praktiske problemstillingene. Så har vi databaser. Telefonkatalogen er en database. Hvis du søker på 1881, så kan du søke på navn og telefonnummer, og det er en typisk database. Det er sammenstilling av data. Dataene i seg selv er ikke vernet av opphavsrett. Så jeg kan ta en database, og i utgangspunktet ta alle dataene, lese alle dataene, og skrive det inn selv. For data er ikke vernet som sånn. Men som jeg har funnet ut, det er at et visst vern må det ha, et visst vern, for det er jo veldig urimelig hvis noen bruker millioner av kroner på å lage en stor database av noe, og så tar noen andre etterpå bare kopierer hele databasen. Så det har fått et visst vern. Et mye mindre vern enn det opphavsmannen har, men et visst vern for de økonomiske investeringene det er lagt inn i en database. Et visst vern får også fotografi. Et fotografi, det kan både være et verk som er vernet direkte etter åndsverkslovens initielle bestemmelse, og så kan det bare være noe jeg bare knipser, eller jeg kan få en apekatt til å knipse det, eller det kan være noen der kamera oppe i taket der som bare tar noe, hvor det er veldig liten skapende innsats. Det er ikke noe åndstanke som ligger bak den filmingen der, annet enn at det skal bare treffe absolutt alt som er mellom der og mellom her. Så det når jeg trykker på den knappen der, så bidrar ikke med noe skapende virksomhet. Men det er likevel et vern der, et visst vern, et lite vern, og det får deg som fotografi etter åndsverksloven. Hvis derimot jeg hadde ordnet meg skikkelig bra lyssetting, flott bakgrunn, stylet meg selv, lagt inn sånne props og forskjellig, slik at bildet har blitt mer som et kunstverk, da hadde jeg fått et ytterligere vern etter hovedregelen i opphavsloven. Åndsverksloven. Lydopptak og film, det er regulert av åndsverksloven. Og alle som er helt litt av et preg av skapende innsats, men det kan være en gradsfaktor til at det er liksom bare et knipsing i full fart, og hvor den skapende innsatsen er veldig liten, og da har du et lite vern. Så kommer det tre lover som vi kaller industrielle rettigheter. Dette her er åndsrettigheter, at de gir en skapende intellektuell innsats,
Og på engelsk så kaller jeg det intellectual property right. Og så kaller vi det her industrial property rights. Og hva er det? Varemerket. Varemerket, det her er en mus, og mus er ikke et varemerke, det er bare navn. Men HP, som i Hewlett-Packard, det er varemerket her da. Og Hewlett-Packard, det er sannsynligvis registrert både navnet sitt, fullt utskrevet Hewlett-Packard, og så er sikkert registrert varemerket, logoen, som et grafisk element. Og Apple, det er åpenbart registrert det grafiske elementet her, og så er registrert Apple, nei, på engelsk, det er Apple på engelsk. Det var bare det at de var nummer to ute, fordi at Beatles var den første, de Beatles, de er jo den, det bandet, og i tillegg til å være et band, så tok de og registrerte et selskap, etablerte et selskap i England, som de kalte Apple, som skulle sitte med alle rettighetene til Beatles. Og da var jo de eiere i Beatles. Så de var først ute. Så ble det et søksmål der Beatles nekta Apple å bruke Apple som varemerke på begynnelsen av 80-tallet. Så tappte Beatles den saken fordi at Apple sa ja, men vi driver bare med IT, vi driver ikke med musikk, og det er en annen klasse enn IT. Så sa Beatles, ja, men vi er så godt kjent. Vårt varemerke, Apple, er så godt kjent. Alle engelskmenn og amerikanere vet om det, så vi heter verden utover musikk. Men det tappte de, fordi at jeg sa at nei, dere er ikke så godt kjent. Det er Beatles som er så godt kjent, men ikke Apple. Men så noen år etterpå så kom jo iTunes, og da ble det en ny sak, og da bestemte Apple seg for å betale mange hundre millioner dollar til Beatles, for at jeg skulle nå få lov å bruke domenenavnet Apple, er jo innenfor feltet musikk som de var først ute på. Det er varemerket. Mange sier at ja, jeg vil gjerne tatt og patentert den logoen her. Men det er feil ordbruk. For patent er noe annet. Patent registreres etter patentloven. Og ordet patent, det er latin, og det betyr åpenhet. Sånn at når noen gjør en oppfinnelse, det første man tenker, oi, ta må jeg gjøre hemmelig. Ta må jeg holde hemmelig. Oppfinnelsen min må bare i selv kunne utnytte. Men så fant man på noe lurt på begynnelsen av 1800-tallet. Man sa det at, ok, folk holder alle oppfinnelsene hemmelig, så det sprer seg dårlig, lite, for alt skal være så fort det hemmelig. Hva kan vi gjøre? Hva kan vi lage menneskelig sett bare, som gjør at vi får en raskere teknologisk utvikling fremover? Og det de gjorde, skapte jo den industrielle revolusjonen. De etablerte et patentsystem som gjorde det at oppfinnelsene dine, de skal du nå publisere på patentkontoret, og så kan patentkontoret være som et bibliotek der alle kan gå inn, så kan de lese oppfinnelsen. Da vil alle kunne dra utnyttelse av det du har funnet opp, og så kan de bygge videre på det fremover. Men så sa jeg, men da vil jo ikke jeg få økonomisk utbyttelse av patentet mitt. Ja, for vi kombinerer det med et monopol. Åpenhet, du er åpenhet om oppfinnelsen din, men når den er registrert der, så får du et monopol på bruken, og hvis noen begynner å bruke den i strid med det du har gitt tillatelse til, så vil du få erstatning. Og da har vi altså fått et system der patentet er åpne oppfinnelser. Vi kan gå inn i en patentdatabase, søke opp, og så kan vi bruke deg, men sannsynligvis mot en lisensavgift. Når patentet løpt ut på tid, så står enhver fritt til å bruke det. Og da kan man gå inn på patentkontoret, så kan man lese opp alle verdens oppfinnelser 100 år tilbake i tid. Det er ikke bare det norske patentkontoret man kan se på, man kan også se på The Copyright Office i USA. Der heter det Copyright Office, fordi at i USA så er det en regel om at du også må registrere opphavsrettighetene dine, noe du ikke trenger i Norge. Ja? Det varierer litt. Den må fornyes, men den varer i femårsperiode og opp til 20 år.
Og så varierer det litt, varierer det litt med medisinske patenter og andre. Noen har fått litt lengre frist. Fordi at mange medisinske produkter er slik at du finner opp legemidlet, men så tar det lang tid før du får lov å bruke det ute i markedet, før det skal testes på folk. Så kan det ta 10-15 år før legemidlet har blitt godkjent for bruk. Og da er jo på en måte nesten patenttiden gått ut. Sant, ja? Så da får det lengre tid på seg. Så alt det her er litt med på ting vi lager og skaper. Sant, ja? Men så kommer det tre ting, tre bullet point på slutten der nå. Og det første er personopplysninger. På samme måte som det er begrenset at vi kan legge ut et bilde som noen andre har tatt, så er det begrenset hva vi kan legge ut av personopplysninger om andre personer. Det skal vi se på. Det er jo slik at enkelte ting blir regulert som privatlivets fred. Privatlivets fred. Og det er en av de få tingene som var ulovfestet, så det ikke sto noe lov på. Vi har fått en lov i straffelovens paragraf 390, men den er veldig knapp, og når man leser bare den, så ser den bare privatlivets fred. Så det er jo umulig å vite egentlig hva innebærer det, og da er det en lang ulovfestet praksis omkring det. Og den er blitt utpenslet i senere tid gjennom den europeiske menneskerettighetsdomstolen, som er sagt, som er felt Norge på flere tilfeller, det er Norge sagt å ta i lov, så det er sagt nei, det er ikke lov likevel. Så der er det et felt på, som vi ikke utelukkende kan gå på lovdata med å finne informasjon om. Og så er vi til sist ærekrenkelse. En ærekrenkelse vil jo da si at du kommer med noe som krenker en annens ære. Men om vi ser tosk og støgging, så er ikke det en ærekrenkelse. Det er mobbing, og det kan krenke en æresfølelse. Men en ærekrenkelse, det går på en krenkelse som kan ha betydning for ens person virke. Hvis dere ser at jeg er en elendig foreleser, så kan jo det hende at det er sant. Men hvis dere ser det og skriver det på Facebook, slik at dere ødelegger karrieren min, da vil det være en ærekrenkelse. Det får betydning for min karriere. Vi skal kikke på mesteparten av sa. Veldig mye er det øverste opphavsrett, fordi at der er det de fleste typiske problemer. Det er litt det vi skal se på, for her ser vi at overordnet, hva kan vi publisere? Men hva om dere er her nettside? La oss si at dere er Facebook, og så er det noen andre som publiserer på deres side. La oss si at Høgskolen i Molde er en side med kommentarfelt, og så er det studenter som skriver ting på kommentarfeltet. Hva da? Hva slags ansvar har vi for det som andre måtte publisere på vår side? Rett opp venstrehandene, de som tror det at vi har ikke noe ansvar som utgangspunkt, og rett opp høyrehandene, de som tror det at som utgangspunkt så har vi et ansvar for det andre skriver. Høyrehandene, de som mener vi har et ansvar, venstrehandene, de som mener vi ikke har et ansvar. Alle sammen må rette opp, må bare gjette. Vi ser nesten alle rettet opp samme hand, altså høyre, at vi har et ansvar, og det er helt rett. I Norge så er det slik at utgangspunktet er et objektivt ansvar. Vi har et objektivt ansvar, et ansvar uten skyld, uten at vi engang vet hva som ble lagt på der nå, så er utgangspunktet i Norge at du har et fullt ut et ansvar. For det andre gjør på de siden. Så det er utgangspunktet. Objektivt medvirkeransvar. Trenger ikke gå lenger enn i Sverige, der utgangspunktet er det motsatte. Hva er det motsatte? Men nå har i Sverige fått samme type regel som i Norge, og vår regel har blitt litt modifisert, fått et unntak, slik at det mest ekstreme ille tilfellet blir som i Sverige. Og det er på grunn av et EU-direktiv, e-handelsdirektivet. Den sier nå at du har i utgangspunktet ikke ansvar, men
Du får det likevel dersom ikke du følger en såkalt notice and takedown-prosedyre. Det vil si at hvis noen har publisert noe på Moldes hjemmeside, og han sier, Molde, Høgskolen i Molde, nå må dere slette det, og vi sletter det med en gang, da slipper vi unna ansvar. Men hvis vi nøler, så får vi et ansvar. Og det samme gjelder Facebook. Facebook er ansvarlig for det som ligger ute på Facebook sine tjenester. Samme kan brukervilkårene seg, for et brukervilkår kan ikke overstyre norsk lovgivning og europeisk lovgivning. Og hvis du trykker på rapporter og det blir ikke fjernet, så vil Facebook kunne få et ansvar, og det ansvaret jeg måtte ha tatt mange ganger. Det har vært flere saker der jeg måtte ha betalt erstatning og bøter. Man tar ikke noe som politiet følger opp, tar noe som man må følge opp på egen hånd. Eventuelt. I tillegg så har vi noe vi i Norge kaller redaktøransvaret. Det vil si det at en redaktør for en avis, og en nettside som sier at vi er under redaktøransvaret, de blir ansvarlige på to måter. Ikke bare objektivt for erstatning og slike ting, men da blir jeg straffeansvarlig. Kan sitte i fengsel. Og det har skjedd flere ganger i Norge at, ikke ofte det skjer da, men veldig sjelden, men det har skjedd at redaktører måtte ha avtjent straff på ting som er stått i aviser som noen helt andre har skrevet. Men det legger jo i ordet redaktør at de skal redigere det som skal inn i aviser slik at det er egnet for offentliggjøring. Ok, så dette her er utgangspunktet. Og da velger jeg at vi skal se på opphavslovgivningen, åndsverksloven, som det heter på norsk. Og hva er et åndsverk? Jo, det er et litterært, vitenskapelig eller kunstnerisk menneskeskapt verk. Så denne apekatten her tegner, selv om han tegner noe veldig flott, og det kan selges for tusenvis av kroner, så er det ikke ta undergitt opphavsvern. En kvar kan kopiere det og ta det. I fjor mener jeg at det var en fotograf borte i USA som hadde fått tatt et kjempeartig bilde til en apekatt, men så viste det seg at det var en annen apekatt som hadde tatt bildet. Og da var det avisen som publiserte det, og han ønskte penger for avisen, fordi at det hadde ikke nyhetsverdi, det var bare verdi for at det var interessant. Men han tappte fordi at en kvar kan ta det bildet. For det er en apekatt som er laget det. Det er ikke Canon som har laget kameraet, det er ikke den som har laget sensoren i kameraet, det er ikke Apple som bildet på en måte blir redigert på etterpå nødvendigvis, men altså apekatten, da er det fritt. For det er ikke menneskeskapt, og det står i åndsverksloven. Det skal et visst minstemål til innsats til. Visst minstemål til ånd, tankekraft til, før du skaper noe, og det vil si at det må ha et verkshøyde. Det er ikke veldig mye, så hvis man skriver en setning eller to, så vil de to setningene sannsynligvis ha beskyttelse som åndsverk. Av og til så kan faktisk et ord få det, og i Norge så er det en dom på at oversettelsen av verket For Whom the Bell Tolls, hvem er det som har skrevet det verket igjen? Hemingway, ja. For hvem ringer klokken, er det dette på norsk? Klokken ringer for deg. Klokken ringer for deg, ok. Den simple oversettelsen, og den norske oversetteren, han fikk opphavsrett på den simple oversettelsen. Og det er nok helt i det nedre nivået, men det er en dom som sier at det var nok skaperkraft. Han hadde brukt nok intellektuell tankekraft på å få en opphavsrett til det. I Norge så oppstår den, eller så seg heller i verden nå, så oppstår den automatisk i det du lager det. Du trenger ikke registrere det noen plass. I USA så var det før krav om registrering, men så er det endret lovgivninger slik at det er i samsvar med resten av andre deler av verden. Så det er ikke noe krav om registrering i Copyright Office i USA heller. Men det er gjort det slik at hvis du skal søke erstatning, så får du vesentlig mer erstatning
om du i tillegg har registrert det der. Så da er det mange som likevel registrerer det i Copyright Office, fordi at hvis noen bryter opphavsretten, så får de mer erstatning hvis det var registrert der. Og da er jo tankegangen at mange bruker jo som sagt, ja, men jeg visste ikke hvem jeg skulle spørre, hvem er det som er tatt det bildet her av en apekatt som maler, vet du? Jeg visste ikke hvem jeg skulle spørre. Men da sa jeg, ok, men du kan jo bare gå på Copyright Office, monkey painting picture eller noe sånt, og så vil ta kunne dukke opp. Jeg lover å bruke dette bildet her, for jeg bruker det i undervisningssammenheng. Og da er det unntak fra eneretta. Det er lov å bruke ting i undervisningssammenheng og i private sammenhenger, som det ikke er lov å bruke i kommersielle sammenhenger. På engelsk kalles det fair use, rettferdig bruk. Hva er åndsverk da? Og det er opplisting i paragraf 1. Her er det opplistet 13 ting. Men det er mer enn de 13 tingene, den er bare opplistet som eksempel. Fordi at gjennom tidene så har det vært tvil om en film, er det åndsverk? Ja eller nei? Vært tvil om. Og da har jeg tatt med ting som skrifter av alle slag, muntlig foredrag, så det jeg sier her nå, sceneverk, det vil si teaterfremstilling, musikkverk, filmverk, fotografiske verk. At det står verk bak, det betyr at det er et åndsverk, altså at det ikke bare er et knipsebilde, men mer et tenkt bilde, der du tenkt gjennom komposisjon og eksponering og slike ting som det. At det ikke står på automatikk. Maleri, skulptur, bygningskunst, bildevev, kart og datamaskinprogrammer. Det var i mange år tvil om datamaskinprogrammer skulle være åndsverk. I Norge så er det ikke egentlig vært noe tvil, men det var tvil i USA, og da fikk man en internasjonal traktat som sa det at datamaskinprogrammer overalt bør være åndsverk. Så da er det tatt med. Og så står det nummer 13, oversettelser og bearbeidelser av verk som er nevnt foran. Så hvis jeg tar et verk og forbedrer det, så er det plutselig to opphavsmenn, den opprinnelige, om jeg som forbedrer det. Men jeg får kanskje ikke selge min forbedret versjon uten den første opphavsmannens samtykke, fordi at jeg bygger på han. Så da er det altså slik at jeg må spørre han, og kanskje gi han en liten del, eller en vesentlig del kanskje, av mine inntekter. Og så her ser vi til slutt, så står det helt nederst, for fotografiske bilder som ikke er åndsverk, gjelder paragraf 43a, som er knipsebildet, sånne bilder som tar viltkamera ute i skogen, så bare knipser når det skjer en bevegelse, så er det et visst vern etter 43a. Og det sentrale, det er den ene retten, det er den monopolet man får, med at ingen andre får kopiere. Og det er jo derfor det kalles copyright på engelsk. Det er det sentrale. Men det er en rettighet til, og det er tilgjengeliggjøring for allmennheten, offentliggjøring. Det er jo bare opphavsmannen som kan gjøre. Så han kan nekte, han kan lage noe, og nekte at det blir vist. Så det er ingen som får lov å vise det frem, eller andre ting. I paragraf 2 her nå, så står det opphavsretten gir innen de grenser som er angitt i denne lov, en rett til å råde. Og de grensene, der står det i kapittel 2 av loven, mange, mange, mange unntak. For eksempel at i undervisningssammenheng står mye friere til å bruke andres verk uten å si fra og uten å be om lov. Jeg bør i utgangspunktet kreditere, og det er kreditert her, krediteringen etter god skikk, ikke kreditert her, for her er etter det problemet at det var umulig å finne ut for hvem var det som var tatt. Så det står en regel at du skal kreditere i henhold til god skikk. Nå har jeg tatt noe bilde. Og
nå skal vi felles, nå skal vi få dere til å komme med innspill om hva slags bilde av de som kommer nå, kunne jeg ikke ha tatt uten å spørre om lov først. Så er det noe bilde her. Og da vil jeg bruke denne håndsopprekkingsregelen igjen. Her ser vi det samme type av bilder. Altså bilder er tatt på en måte for et undervisningsformål. Og da vil jeg at dere retter opp høyrehånda, de som mener at ta var lov å ta, og venstrehånda, de som mener at ta ikke var lov å ta. Alle må bare rette opp. Jeg vil kjenne til å peke ut noen. Høyre og venstre. Høyre var lov, høyre er alltid right, sant, ja? For det ligger i ordet. Ja. Så nå ser jeg at, er det noen som retter opp venstre? Hva har du rettet opp? Høyre, ja. Ta her da, høyre eller venstre. Nå ser jeg det begynner å bli mange venstre. Hvorfor er det ikke tavlov, mener dere? Ja, for du identifiserer personen. Men nå skal jeg si noe som dere ikke tror, at ta er fullstendig lov å ta. Det er fullstendig lov å ta det bildet her. Og det er fullstendig lov å ta det bildet her. Kanskje vil dere få litt mer i tvil. Det er fullt lov å ta bildet av gjenkjennelige personer ute på gata. Det er kanskje ikke god etikk, eller at det er god skikk på en måte å ta et kamera rett opp i ansiktet på noen og ta et bilde. Kanskje kan det være en situasjon at det er på stranda og at det er et bikinibilde og det føles ubehagelig for den som blir tatt bilde av. Men det å ta bildet, det er like lov som at de kan se på alle sammen av dere, at de kan se på de som går på gata. Det er ikke noe forbud om å ta bildet. Det er en grunnlovfestet rett alle sammen har til å se på den vi måtte ønske, det er å ta bildet. Spørsmålet er hva vi kan bruke, hva vi kan legge ut. Så ta det er en ting, men hva kan vi legge ut? Og da kommer det inn det som dere sa, at vi kan nok legge ut ta bildet her, selv om det er to gjenkjennelige personer her, i hvert fall mødre og kanskje folk i nærmiljøet vil kjenne igjen de to personene her, men det er fullstendig lov å ta og legge ut. Dette her er jo gjenkjennelig, men her vil dere si at ja, men her er det ikke hovedmotivet nødvendigvis, det er liksom skule og vær og sånn, men her er det åpenbart hovedmotivet. Og da er jo spørsmålet, ok, her er det gjenkjennelig, litt mindre gjenkjennelig, veldig gjenkjennelig, og så sier jeg noe annet som er rart, at det er lov å legge ut tau. Jeg kan legge ut tau fordi at jeg står ute i Storgata, og da er det et spørsmål om ikke om det er gjenkjennelig eller ikke, men om det utgjør hovedmotivet. Og her vil jeg kanskje, ok, nei, ta ikke lov å ta, for her er det på en måte hovedmotivet. Men du ser at det er ganske nærme i en sånn setting der du er ute i gata, der det vil være mulig å legge ut bildet. Aviser står enda friere, for de kan da bruke et annet kriterium. Er det en del av en dagsaktuell hending? Og i avis, de kan si at det er dagsaktuell hending, at det er solskinn ute. Det står mye om vær og vind i aviser. Så der er det på en måte nesten fritt fram for aviser å bruke bildet. Det er redaksjonell vurdering. Så det er to ting, det å ta bildet og det å bruke det. Her har vi et annet bilde. Det er to stykker kysser. Kan jeg ta det bildet der? Ja. Det er ute på stranda, ute i det offentlige rom. Jeg kan ta det. Kan jeg legge det ut og bruke det? Det er på en sett og vis gjenkjennelig. Kan du legge det ut og bruke det? Det er da når det er regelen om privatlivets fred kommer inn. Og den her som er vurderingsfelt, er det at det bildet her, har de sett seg i en situasjon der det er åpenbart at de ønsker privatlivets fred. Eller har de sett seg på en bank midt ute i Storgata. Og her er det en dom som heter prinsesse Carolina Monaco-dommen, som sannsynligvis illustrerer hvor grensen går hen. Prinsesse Carolina Monaco ble tatt bilde med en ny kjæreste i et tysk blad, en avis, som satt i avisen.
Og så sa hun, nei, da er jeg i strid med mitt privatlivets fred. Så sa vi så, for det første så er ikke du privatperson, du er prinsesse. Du kan etter grunnlova i ditt land begå kriminalitet, drepe folk uten å bli straffet for det. Derfor så er du en offentlig person på like linje av en politiker. Nummer to, du sitter i en restaurant som er åpent for allmennheten, sammen med kjæresten din, og derfor så kunne vi ta bildet. Og så vandret jeg frem i alle tyske rettsinstanser, av Høyesterett, så anket hun ta inn for den europeiske menneskerettsdomstolen, som gjelder for det europeiske landet, og der vann hun. Og da sa den europeiske menneskerettsdomstolen at siden prinsesse Caroline hadde satt seg innerst bakerst i kaféen, så indikerte hun at hun ville ha privatliv, da kunne hun ikke ta bildet. Underforstått, hadde du sittet midt i, eller ved døra, eller ved et vindu, så hadde jeg kunnet tatt det bildet. Så der ser vi en nyanseforskjell, som sannsynligvis er hvor grenser går hen. Da. Og da blir jo spørsmålet, er de satse såpass isolert til, selv om det er et offentlig område, at jeg burde forstå at ta var innenfor deres privatliv? I Norge så var det saken med bryllupet, hva heter han, som gifta seg på en strand i Oslo. En sånn artist, er det noe som husker det? Jo, Lillo Stenberg. Ja, han gifta seg på en strand, og det var en åpen strand, og der tok de bilder fra bryllupet, jeg tror det var nå eller her å se og høre. Og han tappte den saken, fordi at den stranden var ikke isolert nok. De kunne ta bildet, privatbildet, fra deres bryllup. Det at stranden på en måte var avsperret, var ikke nok. Når vi snakker om privatlivets fred og slike ting, men sensitive personopplysninger, det reguleres av personopplysningsloven. Og personopplysninger, i tekst, det er noe for eksempel at noen stemmer i et visst parti, at noen har en spesiell form for sykdom, eller at noen har en eller annen religiøs overbevisning. Det er sensitive personopplysninger. I tillegg er jo, hvis det står Gunnar 43, så er det en personopplysning, men det er åpenbart ikke en sensitiv personopplysning, hvor gammel Gunnar er. Så det er personopplysninger i tekst. Og det er relativt grei skurring. Men ofte så får vi også personopplysninger i bildet. Og på det bildet her, når vi ser det bildet her, så er det en person, og så må vi begynne å tenke, tolke det, ok, er han på vei inn til psykisk helsearbeid? En ansatt, en pasient, hva måtte det være? Så ta bildet ville nærmest være umulig å vite at det er en sensitiv personopplysning, så ville jeg kanskje ikke sagt det. Men det bildet her, er jo helt åpenbart. Det bildet her er jo helt åpenbart. En jente som sitter inne på en operasjonssal uten hår, vi kan veldig sannsynlig anta at det er en kreftpasient. Så det er en sensitiv personopplysning. Og da får vi ikke lov å legg ut det bildet, selv om vi har spurt jente om lov, selv om vi har spurt mora og faren om lov. For det er sensitiv personopplysning. Vi må i tillegg spørre datatilsynet om lov. Og ta en regel, men den blir jo veldig ofte brutt, som mange av seg reglene her i Norge. Jeg ser til stadigheter på Instagram for eksempel, at en søster er sammen med sin kreftsyke søster og slike ting, og noen sånne bilder, så fremgår det av situasjonen at det er det som er på ferd. Eller Facebook. Så selv om begge søstrene, synes det var greit å ta bildet og legge ut på Instagram, så skal i prinsippet også datatilsynet gi en tillatelse. Og helt sånn privat så vil ikke datatilsynet følge opp det, men hvis det skulle være en organisasjon eller en skole som har gjort noe tilsvarende, så vil det kunne få konsekvenser. Her er det en svensk dom som er den mest kjente saken. Der var det noen barn som var på en konfirmasjonsleir.
Og når du er på en konfirmasjonsleir, så kan vi jo skjønne det at okay, da er de vel kristne da, og skal bli konfirmert. Og den konfirmasjonsleiren, den la ut bildet av barn som hygget seg på sine hjemmesider. For å liksom spore til at neste kull med konfirmanter er jo hadde lyst til å dra på en konfirmasjonsleire. Og da var det et barn som sa at det bildet, det må enten beskjæres slik at det ikke er med, eller slettes. Jeg vil ikke at det skal være med på det bildet. Men så gjorde ikke konfirmasjonsleire noe omkring det. De lot det bare ligge. Og de sa at nei, vi er jo lov å legge ut det bildet her. Så jeg endte det med og gikk opp til Svensk Høyesterett, og så tapte den kirke- eller konfirmasjonsleirsorganisasjonen og måtte betale en relativt liten erstatning, da, men lel erstatning til den konfirmanten, som hvordan bildet hadde vært oppe for lenge. Da. Så det er sensitive personopplysninger, det må man i tillegg da altså spørre datatilsynet, og det måtte de også gjøre, i tillegg til en enkeltperson. Og det er lista opp i paragraf 9, men det går på religiøse, politiske og helseopplysninger. Det er de tre tingene som er sensitive. Alle øvrige personopplysninger, der må du bare spørre personen. Så kan vi spørre, men hva er en personopplysning? Hvis vi går tilbake her, så kan vi nå si at er det noen personopplysninger på henne? Ja, lyst hår. Ja, det er en personopplysning. Man kan tolke veldig mye ut av en person, men så langt bruker man ikke å gå. Hva man bare kan tolke, bruker man ikke å gå. Og hva er begrunnelsen der? Jo, for det kan hende at du er farget hår. Det kan jo, så hvis du skriver lyst hår, så blir det verre. Hvis du skriver alderen, så blir det verre. Hvis du skriver adressene, telefonnummeret henne, da blir det verre. Da må du be om tillatelse først. Hvis du også skriver at hun har influensa, snufser hun med å ha influensa, så er det teknisk sett ikke lov å legge ut, for du er jo da spurt datatilsynet. Vi går mye inn på bildet, fordi at bildet er blitt veldig vanlig. Alle sammen går med et kamera på seg i dag i telefonen sin, gjennom telefonen sin. Og det er på en måte en lære at skal vi legge ut en tekst, så skal du følge et bilde med, ellers er det ikke interessant. Så utgangspunktet, som jeg sa, at du får lov å ta bildet overalt, det er inn under litt press. Og da, det gjelder jo utgangspunktet i Norge, hva du kan ta alle bilder overalt, men det er under litt press. Her er det en lov foreslått i Ungarn om at du får ikke lov å ta et eneste bilde uten at du spør alle om lov. Og så er det indikert det slik som dette er. Og så vil den loven innebære at du må spørre han om å få lov å ta et bilde der før du går og tar det. Helt umulig. Så den loven har blitt vedtatt. Men den loven der blir sannsynligvis fjernet igjen, fordi at politikeren oppdager det, at den loven der er jo helt umulig lov å praktisere. I Ungarn. Men drar dere til land som Marokko, Egypt og andre land, der kan det være andre regler som innebærer at dere ikke får lov å ta bilde. For eksempel at det ikke er lov å ta bilde av, at det er begrenset at du får lov å ta bilde av kvinner. Det er andre regler, og der er det slik at der kan man bli stoppet på gata, og så ser politiet, jeg har lyst til å gå gjennom bilder du har på telefonen din. Og da kanskje man får en bot, men man bør da slette bilder, for sannsynligvis er lovet i Egypt og Marokko i så landet der, at så bilder var ikke lov å ta. Så ta en nasjonal lovgivning. Og vi kan ikke anta at alle land er som i Norge, Europa og USA. I USA så er det kommet en vesentlig begrensning, og det er at du kan ikke ta bilder der bakgrunnen er av viktige bygninger eller brue, slik at man kan på en måte se konstruksjonen og konstruksjonssvakheter ved bygningen, og det er jo for deg er redd for terror. Så det går politiet rundt, og det står et skilt overalt, at no pictures. Men det er da av sikkerhetsmessige forhold.
Nå ser vi oss ferdig med bildet. Nå skal vi gå på designrettigheter. Vi har egen lov som heter designloven, eller lov om designrettigheter. Vi kaller det av og til designloven. Og her er det et forsikringsselskap, og så er det et annet, en konkurrent, som er Lagnasia. Og det vil være i strid med noen designloven. Her vil dere se det at de fleste vesentlige elementer er de samme. Det er ikke nok å bare lage fargeforskjeller. En annen ting som man vil se her er det at enkelte ting som vi kanskje tror er en kopiering, det er fullt lov å ha. Så det å ha en kolonne med linker her, det er jo helt normalt, så det er egentlig ikke kopiering. Det kan vi nå godt sikkert finne et annet nettside som er helt lik, så vi kan på en måte si at denne måtte kopiert det fra denne. Eller at man har fana her oppe, så er det jo fullstendig lov, fordi at det går på hvordan man skal bruke det. Men på en måte det grafiske designelementet utover det er regulert. Så kan man si at ja, det er noe litt lik, særlig det bildet der og det bildet der, men de har kanskje kjøpt det på samme plass, iStock-foto eller noe sånt der, sånn bildetjeneste, der du kan bare gå inn og ta bildet. Slik at de elementene som vi umiddelbart reagerer på, de er kanskje lov. Men hva innebærer da designrettigheten? Jo, det innebærer helheten. Fargevalg, logovalg, bilde, relasjon, bilde, tekst og slike ting som det. Man kan jo designe, i designloven kan man jo registrere for eksempel gensere. Marius-genseren er det ingen som er designrettigheten til, men den nye Karlsson-genseren, nei, Magnus, nå sier jeg vel, Marius-genseren er det ingen som er designrettigheten til, men den nye Karlsson-genseren er det. Det er noen som har visse typer rettigheter til Marius-genseren, det er for at noen er registrert varemerke etterpå. Så de har fått et visst vern i etterkant. Jeg tror det er Daregarden som har fått det, som mener at Marius-genseren er sin. Men det er ingenting i veien for at andre kopierer og lager en Marius-genser, men den nye Magnus-genseren er nok sannsynligvis begrenset til at andre kan lage. Så det går ikke bare på nettsiden, det går på alt som kan designes. BMW har designregistrert felgene sine, for eksempel. Og alle mulige slags dele. Så hvis du på en måte ødelegger et blinklys, så kan du ikke uten videre kjøpe en tredjepartsprodusent av det blinklyset. Du må sjekke opp om BMW designregistrert blinklyset sitt. Og det har de. Så det begrenser hva slags bildele man kan kjøpe og ikke kjøpe på lovlig måte. Så det går videre enn det vi er vant til. Patentstyret. Her kan vi søke i nettstedet, og da kan vi søke på patent, varemerke og design. Så selv om det heter patentstyret, så er det alle av de tre tingene som de håndterer. Patent, varemerke og design. Og hvis du skal ha en patent, søk om en patentrettighet, så er det etter patentloven. Søk om en varemerkerettighet etter varemerkeloven. Designrettighet etter designloven. Og alle tre er ganske så forskjellige. Men ta en fin side å se på. Fordi at ting man lurer på, hvordan beskytter ideen min? Og så fortell deg, som en sånn oppskriftsliste for nybegynnere, hvordan du kan i viss grad gjøre det. Coca-Cola har jo en oppskrift på Coca-Cola. Hvordan ser de beskytte den oppskriften? Er det noen som vet det? Ja. Ja, at det er, hva du vil si? Ja, at det er hemmelig. Så det heter hemmelig. Men alle sammen vet egentlig, det er ikke så hemmelig. Det går an å finne ut hvor mye vanilje og lakriss og det ene med det andre som er i Coca-Cola. Så det er ikke så hemmelig, men det lagde mer sånn mytomspunnet.
De har bestemt seg bevisst at de ikke vil søke patent. For det første så er jo det begrenset i så og så mange antall år. Men for det andre så vil jo da oppskriften være offentlig. Alle kan gå inn der, og så vil den myten være borte. Så de benytter det først og fremst med å holde det hemmelig. Og hvis man da skulle være blant de par-tre personene som får se oppskriften, så må man skrive under en hemmeligholdelsesavtale, på norsk konfidensialitetsavtale, erklæring. På engelsk, gjerne forkortet med NDA, Non-Disclosure Agreement. Og det er den tredje måten å beskytte noe utover de tre tingene. Nei, den fjerde måten utover de tre tingene der. Ja? Betyr det i praksis at hvis noen greier å finne ut av oppskriften, så kan de kopiere produktet? Ja, kan de kopiere produktet. Og det er det mange som har gjort. Men det er liksom hele pakkingen. Flasker, sånne ikoniske flasker, den har de designbeskyttet. Så ingen får lov å bruke Coca-Cola-flasker, eller varemerke Coca-Cola. Men sånn at ja, cola, de var blant de første til å bruke ordet cola. Og i dag så har de sikkert gått etter alle som har brukt cola, og Jolly-Cola og Pepsi-Cola og sånn, for å stoppe det. Men de var de første som brukte det. Og cola gikk inn i språket, og ble på en måte en fri del av språket, på samme måte som Jeep. Sånn at det er et varemerke, Chevrolet Jeep. Nei, ikke Chevrolet, det er det. Ja. Inni varemerket, varemerket går inn i språket, og blir fritt. Så cola gikk inn og ble fritt. Men flaskedesignet er, og designet er på en måte andre ting da, omkring det. Så en kvar som finner ut, i her 100% oppskriften her, så kan en gjerne gjøre det. Men det er nok mer enn som så, på en måte. Når man skal registrere noen oppfinnelse, så er det slik at oppfinnelsen skal være ny. Så hvis jeg fant på noe på vei på kontoret over hit, og så sa jeg det til dere, at nå har jeg tenkt noe, gjør en forbedring på nære her, så er jeg ødelagt oppfinnelsen, fordi at den er ikke ny lenger, når jeg fortalte den til dere. Så en oppfinnelse må være hemmelig til jeg gått inn her og sendt inn en søknad. Gått inn her da, og sendt inn en søknad. Men en gang jeg gjort det, da kan jeg fortelle dere om den. Så er det hemmelig opp til da. Et varemerke og et design trenger ikke å være hemmelig. Dere kan designe varemerke, registrere eller designe ting som eksisterte fra før, som noen andre lagde og noen andre fant på. For eksempel Marius-genseren. Det er ikke noe med hemmelig, ikke noe å være med førstemann ute. Det kan man bygge på. Det er det bare om å gjøre, og være førstemann her som er registrert. Hvis dere får registrert et patent, et varemerke og et design, så gjelder det bare i Norge. Dere må krysse av for om det skal gjelde i resten av Europa. Og så må dere gå til andre land hvis dere skal ha det varemerket registrert her. Så folk som vil ha rettigheter særlig på patentfeltet, de søker om en worldwide patent application, som innebærer at man søker her og sender 80 søknader ut til forskjellige land. Fryktelig kostbart. Så det får det sjelden at man tek seg roa til det. Man tek bare å være patentregistrere, eller varemerkeregistrere, eller designregistrere, i de markedet man ser det som verdt å bruke penger på. Så vil jeg si at noen som har lagd Magnus-genseren, så er sannsynligvis bare, da vet jeg ikke det, men det er sannsynligvis bare designregistrert nede i Norge. Men så genserene der har jo fått enormt popularitet borti England, etter den der danske serien med politidamer som alltid gikk en strikket genser. Så jeg er ganske så sikker på at borti England så vil noen være snart ute og designregistrere den Magnus-genseren som man fant på i Norge der borte, for så gjør penger på den der borte. Kan hende at, jeg tror det var Moods of Norway som gjør det, det er kanskje internasjonalt nok til å tenke på det, men du må altså gjøre det i forskjellige land. Jeg tok og søkte på en ting, Logistikkhøyskolen.
logistikkhøyskolen. Ja, vi er jo høyskole i logistikk. Og det var en kar, så navnet hans. Det var en privatperson i Moss som bare søkte og registrerte. Så ble det henlagt. For så tekstemerket, for så noe hva som står inngitt prioritets. Ja, så kom det en innsigelse, en annen skole som sa at nei, takk, kunne du ikke registrere, men den innsigelsen ble henlagt. Så du kan registrere ting som er veldig, på en måte, vanlige ord. Blir det færre vanlig, så går det ikke an å registrere. Ting, jeg kan ikke registrere ting som skal gjelde ting, men jeg kan registrere ting for eksempel for advokattjenester. Der er ikke navn relatert til det. Man kan registrere Apple for datamaskin og musikk, man kan ikke registrere Apple for musikk. Nei, for frukt. Da får jeg ikke lov. Da vil jeg si at nei, det er ikke lov. Så før en da registrerer domenenavn eller noe sånt, så bør en da sjekke her, er det navnet registrert her som et varemerke? Hvis det er det, selv om du registrerer det som et domenenavn etterpå, så kan det hende at du mistet din domeneregistrering hvis noen andre var før dere ute der. For et domenenavn, det er bare faktisk registrering, på samme måte som et telefonnummer er bare faktisk oppføring hos Telenor og Netcom. Tildeling på en måte. Men hvis noen hadde varemerkeregistrert telefonnummeret mitt, som er 911-59666, som er fullt mulig, så mister jeg retten til å bruke 911-59666. For noen har fått den juridiske retten. Patenter da. Det kan man søke på her. Det var et veldig kjent patent som heter Bellboy-patentet i Norge. Og det patentet, etter sin ordlyd, så ut som å omfatte all type e-handel. All type handel som innebefattet en database og elektronisk kommunikasjon. Så hvis vi hadde gått inn på patentstyret, skrevet Bellboy-patentet, så vi sett patentkriteriet dukke opp, og da ville de ha litt noenlunde som så. Du ringer opp en database, får beskjed om varen er tilgjengelig, reserverer en vare, og avslutter oppringingen. Det var patentet. Så kunne jeg si, men det er noe så elementært. Ja, men det var ikke så elementært på 80-tallet, når den ble laget. Og da fikk jeg et Bellboy-patent som medførte at alle kinoene og kinoreserveringer måtte begynne å betale penger til Bellboy for det. Så oppdaget jeg det da, at det Bellboy-patentet sannsynligvis var i strid med at det var ikke nytt nok da det ble lagd. Det fantes tilsvarende patent borti USA, så det var ikke en oppfinnelse da det ble lagd. Så medførte det at det var mange som slutta betalte lisensavgifter, og det patentet har nå falt litt ut. Men det er et godt eksempel på et patent som stoppet opp næringslivet i Norge i en periode på rundt 2000-tallet, stoppet opp at vi fikk visse typer tjenester, som for eksempel hotellregistrering av at du kunne bestille rom på hotell på nettet, eller kinoer. Så falt det patentet opp, og så åpnet det opp for det markedet igjen. Men det var åpenbart en som likevel, til tross for at det holdt på å falle bort, var villig til å betale 5 millioner kroner for rettighetene videre. Så en viss verdi har det nok da. Noe lisensinntekter fikk det åpenbart fortsatt. Jeg nevnte det med telefonnummer og domenenavn. Ja, det er... Hva som skjedde nå da? Telefonnummer og domenenavn. Det kan man gå inn på en side på norid.no, og så kan man søke på samme måte. Er domene ledig? Står det en søkestreng, og så kan du søke på om det er ledig. I tillegg til at det er ledig, så bør du gjøre samme søkestrengen
hos patentstyret for å sjekke om det ikke er blitt heftet med rettigheter. Hvis det blir heftet med rettigheter, så kan det hende at du havner i en domenenavnskonflikt, og dere skal få tilgang til den der foilen. Nå ser det ut som noe feil man har, da. Men da kan dere komme bort til en domenekonflikt, og da er det en relativt enkel og lite kostbar prosess på å løse den konflikten. Fordi at Norid har ordnet meg klagenemnd som løser slike konflikter på løpende bånd. Kjenner du en konflikt med patenter, domenenavn, nei, varemerker eller designrettigheter, så er det en veldig kostbar prosess å løse konflikter. For da må man bruke ordinære domstoler og advokater og ta en kostbare prosess. Jeg er sikker på at en sånn type sak vil på det minste koste en rundt 100 000 kroner. Og oppover. Ja, nå har vi bare slått seg til der borte. Her vil dere se klager og konflikter. Så jeg også trykker der, så kan man se eksempel på bare domenenavn, som åpenbart har blitt undergitt konflikter og klager. Til slutt så har jeg lyst til å snakke om e-handelsloven. Husk at det er overordnet hva var du ansvarlig for selv, og så var det nok et punkt hva kan vi være ansvarlig for som andre eventuelt gjør. Og da var utgangspunktet i Norge et objektivt ansvar, helt vi fikk gjennomført et direktiv, så heter e-handelsdirektivet, og da ble det litt mer fornuftig, fordi at vi fikk da et ansvar, men er jo ansvarsfrihet for visse tjenester. Og det heter ansvarsfrihet for visse lagringstjenester. Så hvis Høgskolen i Molde har et kommentarfelt på Panoramas sider eller sine egne sider der studenter kan skrive inn i, så er det på en måte som at Høgskolen i Molde lagrer de kommentarene. Og da kan vi være tjenestefri, dersom han uten ugrunnet opphold treffer nødvendig tiltak for å fjerne eller sperre tilgangen til informasjon, etter han har blitt oppmerksom på at det ligger noe skadelig, uheldig, ærekrenkende informasjon ute på hjemmesidene. Og da kaller vi notice and takedown procedure, fordi at det var borte i USA der lagde det først. Og notice, det betyr at man må få en melding, altså at det må komme inn en klage. Og etter at man har fått den klagen og blitt oppmerksom på det, så skal man ta det ned. Notice and takedown. Man kan legge det opp igjen. For av og til så kan det jo være slik at jeg skriver inn en kommentar, og så er det noen som klager på kommentaren, så fjerner jeg det. Så sier jeg at når man tar en helt berettiget kommentar, da må man noe legge ut, så kan de legge den ut igjen. Da kan de ta stilling til kommentaren, og så sier ja, ta måneden å være innenfor grunnlovens paragraf 100, og helt all right å legge ut. Veldig ofte, særlig på YouTube, så vil dere se at den videoen her er tatt ned, der noen synger for eksempel en kjent sang eller noe sånt, så er den tatt ned. Den kan bli lagt opp, for i mange settinger så er det lov å synge kjente sanger, særlig hvis det er sanger som der komponisten døde for lenge siden, så er det fullstendig lov. Moderne sanger går det ikke an, men det komponisten er død for 70 år siden, da er det lov å synge og legge det ut og bruke det. Men det er visse selskap som likevel sender automatisk takedown notice, og så tek YouTube, så jeg ikke kan ta stilling til absolutt alle individuelt, så tek de det automatisk og bare fjerner det med en gang de får en klage. Eller en formell beskjed. Og da blir det opp til det igjen, og sier at ja, men jeg hadde retten i til å synge den sangen, filmen av filmen, eller hva det måtte være. Legg ut det bildet. Så det er altså en notice and takedown prosedyre som kommer etter en melding, takedown, så kan det komme en motmelding, så å si, og så kan du legge det opp igjen. Så det står i e-handelsloven, og det er mye mer enn med handel å gjøre, det er med høyskoler å gjøre, det er med
ytringsfrihet. Facebook er jo regulert av den loven der. En annen ting som jeg tenkte jeg skulle nevne, det går på hva slags informasjon må stå ute på internett når man tilbyr en tjeneste der. Og det regulerer e-handelsloven også. Den har satt opp informasjon som må være med. For eksempel forretningsadresse, organisasjonsnummer og slike ting som det. Men innen bestemmelsen her så står det litt mer også. Skal det oppgis som avgifter og leveringsomkostninger. I forbrukerforhold skal det opplyses om totalkostnadene forbruker skal betale, medregnet alle avgifter og leveringskostnader. Jeg har flere ganger kjøpt ting på nettet, og så noen veker etterpå så har jeg fått et tollkrav i tillegg. Det er egentlig i strid med den loven her. Så kan du si, ja, men du kjøpte det jo kanskje fra USA. Du tar kontakt med en amerikansk butikk bort til USA, kjøper deg, sender til meg. Hva slags lovgivning er det som skal gjelde? Så står det til og med vilkåret på den amerikanske butikken. Vi forholder oss bare til amerikansk lovgivning. Men det gjør ikke nå. Når jeg sier at handler den godtar den amerikanske butikken og sender til Norge, så er den underlagt både norsk og amerikansk lovgivning. Den butikken må jeg jo betale moms i Norge. Toll klareres inn, og det skal i prinsippet på. Men tar jeg et felt der butikker, på en måte, særlig amerikanske butikker og butikker i andre land, ikke er helt i samsvar med lovgivningen. Det er ikke mer enn et år eller to siden at iTunes begynte å legge moms, norsk moms på sine varer. Før det så kjøpte vi det uten moms. Og så visste alle sammen at hver gang du handlet på iTunes, så begikk du egentlig et momsbedrageri. Men så brydde man ikke om det. Men nå er det slik at iTunes legger automatisk moms på. I Norge så har det vært slik at det har vært i lang tid forbud mot å spille og pakke, og at hvis du sender en SMS så kan du bli med på en konkurranse og slike ting. Hvis du kjøper på McDonald's, hvis du drar til USA, kjøper en vare på McDonald's, så vil du kunne se det på emballasjen, at du kan være med på en konkurranse. Det har vært ulovlig i Norge i lang tid, men gjennom e-handelsloven så har det blitt myket opp. Det er lov å gjøre det i Norge igjen. Men det er visse typer informasjon som skal legges ved, samt at etter en annen lov, så sier det at den konkurransen skal ikke være avhengig av at du kjøper varer. Derfor er det slik at om du står på emballasjen, så kan du gi det til noen andre, så kan melde seg på samme konkurransen uten å ha kjøpt produktet. Det står i markedsføringsloven som gjelder i tillegg. Den siste bestemmelsen jeg tenkte jeg skulle gå inn på, den går på det vi kaller spam. Og det er på markedsføringsloven. Og spam er ulovlig i Norge, det er ulovlig i USA også. Og det er ulovlig i EU. Og i USA så er det slik at det er ganske store bøter som blir gitt til folk som er spammere. Det er til og med fått fengselsstraffer. Så problemet med spam er ikke lenger om det er lovlig eller ulovlig, men problemet med spam er egentlig om man skal bruke politiets ressurser på å prøve å finne ut hvem er det som sender det, og i hvilket land det blir sendt ifra. Men fra norsk virksomhet så er det veldig lett å bli tatt med å sende ut spam. Du kan bli klaget til forbrukerombudet og forbrukerrådet, de kan ilegge bøter. De har ilagt bøter på 100.000 av kroner til folk som har sendt ut spam. Og hva er det da? Forbudt uten mottakers forutgående samtykke. Ved elektronisk kommunikasjon som tillater individuell kommunikasjon. Så altså elektronisk individuell kommunikasjon, det vil da si e-post, det vil si SMS, der kan ikke noen sende ut noe uten at man har fått forutgående samtykke. Etterhånds samtykke, antatt samtykke, er ikke nok. Må ha forutgående samtykke.
For da ser jeg til stadig blir brutt, for jeg bruker å følge med på spam som vi får, er fra norske bedrifter. Så det blir brutt veldig ofte. Den siste saken der vi så, der fikk 500 000 kroner, tror jeg, i bot. Det var en sånn helsekostbedrift nede i Moss, som, jeg husker ikke helt produktet, men sært et eller annet sånn vitamingreier, som de da hadde spammet forbrukere om at det vitaminet, det er veldig helsebringende. Så jeg sendte ut spam på det, så fikk de 500 000 virkelig i bot. Så det vil jo regne med er slutten på den bedriften da. Før, nå er telefaksen så tid slutt, men jeg husker på begynnelsen til 2000-tallet, så fikk vi jo av og til en faks som bare lå der med et produkt som var til salgs. Fjer vi det i dag? Vet du noe om det? Husker du at det var før? Ja, er det slutt på? Nei, vi er ikke faks lenger en gang. Nei, vent også. Så, ja. Problemet med faks var jo det at det tok opp papir. Jeg husker når jeg jobbet før, så var det 5-6 ark som måtte kastes om morgenen. Så det har tatt opp. Så fikk vi noe som et automatisk oppringingssystem, talemaskin. Nå tror jeg nok de fleste som ringer opp har en form for automatikk i at de ringer opp, og så går det over til en kundebehandler i det du får svar. Og der er lovet slik at hvis du får et maskinelt svar først, så er det ikke lov. Så derfor er det av at du kanskje kan stusse, telefonen ringer, og så er det ikke noe som svarer på andre siden, så går det litt, kanskje 10 sekunder eller noe sånt, før kunde enn vandren kommer. Og da er det åpenbart hvertfall bruker jeg å legge på. Jeg antar at det er noe sånn, spørreundersøkelse eller noe sånt, så bruker jeg å legge på. Hadde de hatt et automatisk tale, så sier jeg, vær så vennligst og vent, nå kommer en kundebehandler om kort tid, så hadde jeg kommet i strid med noen lover her, da hadde jeg ikke fått lov å gjort det. Individuell omringing. Så derfor er det et lite legg der nå, som de åpenbart ikke er fornøyd med, fordi det er mange som legger på. Men hva innebærer forutgående samtykke? Jo, det innebærer at noen må krysse av på et valg på nettet, for eksempel, at de må krysse av, vi godtar å få produktinformasjon eller informasjon fra dere. Det motsatte, altså at det er krysset av på forhånd, og du skal krysse det ut igjen hvis du ikke vil ha det, det er ikke lov i Europa. Det er lov i USA, men det er ikke lov i Europa. Det kalles opt-in eller opt-out. Velge inn eller velge ut. I Europa så må du alltid bare velge inn. Det er ulovlig å ha noe der du skal velge det ut. Mens det er situasjonen i USA, at stort sett der så må du krysse bort krysset for at du ikke skal ta imot spam. Det som er lov, er det at du kan motta informasjon fra noen du har et løpende kundeforhold til. Sånn at iTunes, da jeg betaler noe løpende til iTunes, er noe som heter iTunes Match. Det vil si at Apple vil kunne løpende alltid sende med spam, som ikke vil det eller ikke, for jeg har et løpende kundeforhold. Dere vil, som er studenter her, vil kunne motta spam fra Høgskolen i Molde, for dere er innrullert som studenter, helt løpende forhold. Men en gang dere slutter som studenter, så er dere ikke løpende kundeforhold lenger. Da er det nødvendig med forhåndssamtykke igjen. Så de bedriftene som på en måte har kunder som er subscription-based på en måte, de kommer utenom denne lovgivningen her. Nå er det et minutt til det der andre foredraget skal begynne, så da foreslår jeg at vi stopper der. Jeg tenkte, mens dere pakket sammen, så forteller jeg om en tjeneste som heter Popcorn. Er det noen som kjenner til den tjenesten? Popcorn. Netflix kjenner man til. Netflix er jo streaming på
på nettet og filmet. Og Pirate Bay, Napster, det var deling av filmer på internett tidligere, som har blitt stoppet av domstolen, som i strid med lovgivningen, for det innebærer at du kopierer filmen ned på din maskin. Eksemplarfremstilling. Streaming derimot, så kopierer du ikke filmen, du kopierer del av den, og så blir den fortløpende slettet i det du ser. Selv om filmen skulle bli mellomlagret i sin helhet, så er lovet slik at mellomlagring er lov. Og det gjør at den der popcorn, selv om det har vært mange advokater som har sagt at det er ikke lov, så er det ikke lov å levere en popcorn-tjeneste, men det er lov å se den. Når de advokaterne sier at det ikke er lov, så har det vært litt sånn smart, for at det som er ikke lov er å tillate at de maskinen blir brukt til videre spredning, noe som er automatisk med denne popcorn-tjenesten, for det er en såkalt BitTorrent-greier, der du har lagret en liten del av filmen som du tilbyr videre. Det er ikke lov, for da medvirker du til eksemplarfremstilling på en annen maskin og til streaming. Men slik jeg forstår det, så kan du gå inn på innstillingen på popcorn, og så kan du slå av den, at ikke du er med på det, da er det plutselig formelt sett lov etter norske forhold igjen. DVD-Jon, det var en norsk gutt som nå bor bort i USA, da, men han var jo veldig kjent på begynnelsen til 2000-tallet. Som 14-15-åring så holdt han på meg åreslang sak med Økokrim, straffesak, der Økokrim hadde tiltalt den for medvirkning til eksemplarfremstilling av mange filmer. Det han hadde gjort, det var at han hadde brutt et kopieringssperre, en sånn sperre som stoppet videre kopiering, så hadde han brutt den og lagt ut et program som andre kunne bruke til å kopiere filmer. Og det å kopiere en film som i eg, det er lov. Hvis i eg DVD-en, så er det lov å kopiere den til mitt eget bruk, til mitt private bruk. På det tidspunktet så var det ikke noe forbud mot at du kunne omgå kopieringssperra. Og han ble frifunnet fordi at forbudet om omgåelse av kopieringssperra, det kom inn i loven etterpå.